Leksjon 1. Planlegg en middagsdato. Hei Anna, jeg hadde en tanke. Nå legger vi planer om å komme sammen til middag snart. Å, det er en god idé, John. Jeg vil gjerne sette opp noe. Hva med i morgen kveld? Fungerer det med timeplanen din? I morgen kveld ville vært perfekt. Jeg kan komme innom deg rundt 7:00 hvis det passer for deg. 7:00 høres fantastisk ut. Jeg skal sørge for å ha alt klart. Hva slags mat er du i humør til? Hva med italiensk? Jeg har hatt lyst på deilig pasta og kanskje et godt glass vin. Å, italiensk høres helt guddommelig ut. Jeg vet den perfekte lille trattoriaen vi kan sjekke ut. Den har en så koselig, autentisk atmosfære. Høres fantastisk ut. Jeg kan ikke vente. Jeg skal sørge for å få opp appetitten på forhånd, slik at jeg virkelig kan hengi meg. Haha, samme her. Jeg må kanskje hoppe over lunsjen i morgen, så jeg har god plass til alle karbohydratene og osten. Det er ånden. Ok, da er det en date. Jeg merker det ned i kalenderen og sørger for at jeg ikke dobbeltbooker noe. Fantastisk, jeg skal gjøre det samme. Jeg gleder meg veldig, John. Det skal bli så hyggelig å ta igjen et deilig måltid. Definitivt. Det er for lenge siden vi har hatt sjansen til å bare sette oss ned og nyte hverandres selskap. Avtalt. Dette er akkurat det vi trenger, en avslappende kveld med god mat, vin og samtale med en god venn. Kunne ikke sagt det bedre selv. Ok, da ses vi i morgen 7:00. Dette kommer til å bli fantastisk. Absolutt. Jeg skal telle ned timene. Dette kommer til å være den perfekte måten å slappe av etter en lang uke. Sikkert. Ok, jeg burde nok komme i gang, men jeg skal være sikker på å bekrefte alt igjen i morgen. Høres bra ut, John. Jeg venter spent på din ankomst. Ha en fantastisk resten av dagen. Du også, Anna. Jeg kan ikke vente. Ta deg i morgen. Leksjon 2. Hjemmetjeneste. God morgen, Anna. Jeg innså at det er på tide å gi hunden et bad. Hei, John. Det høres ut som en oppgave. Liker han badetid? Egentlig ikke. Han prøver vanligvis å rømme når han ser vannet. Det er typisk. Hunder kan være så morsomme med bad. Jeg vet. Jeg må feie ut området først for å gjøre det enklere. God idé. En ren plass vil bidra til å holde ting ryddig. Høyre. Den må feies godt ut før jeg begynner. Har du tenkt på å bruke en spesiell sjampo til ham? Ja, jeg har noen som er milde og lukter godt. Det er perfekt. En fin duft vil gjøre ham enda søtere etterpå. Nøyaktig. Han vil være luftig og frisk. Noen tips til et jevnere bad? Prøv å gi ham godbiter for å distrahere ham under badet. Det er en god idé. Positiv forsterkning fungerer vanligvis bra. Sikkert. Det vil gjøre opplevelsen morsommere for dere begge. Jeg er spent på å se hvordan han reagerer etter badet.
Leksjon 3. Velsmakende reiser. Hei, Anna. Har du prøvd noen lokale delikatesser i det siste? Hei, John. Ja, jeg har nylig spist fantastisk gatemat. Det høres deilig ut. Hva prøvde du? Jeg hadde taco fra en matbil. De var fullpakket med smak. Stol på meg, du vil ikke bli skuffet hvis du prøver dem. Jeg tror det. Har du noen andre anbefalinger? Definitivt. Hva med fersk sjømat? Det er en lokal spesialitet her. Jeg elsker sjømat. Hvor er det beste stedet å få det? Det er en flott havnerestaurant som serverer dagens fangst. Høres perfekt ut. Har de noen unike retter? Ja. Deres clam chowder der er en måprøve. Den er rik og kreme. Jeg blir sulten bare jeg tenker på det. Noen dessertforslag? Du må prøve den lokale bærpeien. Den er laget med frisk frukt. Det høres herlig ut. Jeg skal sørge for å spare plass til dessert. Guard plan. Å utforske lokale smaker er en del av eventyret. Absolutt. Jeg elsker å oppdage nye smaker når jeg reiser. Samme her. Hver rett forteller en historie om kulturen. Leksjon 4. Navigere i byen. God morgen, Anna. Har du funnet ut hvordan du kommer deg rundt i byen? Hei, John. Jeg har en generell idé, men jeg lærer fortsatt. Det kan være vanskelig i begynnelsen. Bare fortell sjåføren navnet på stedet du vil dra. Det gir mening. Hva om jeg ikke vet navnet? Du kan bruke landemerker. Bare nevne noe i nærheten. Det er et godt tips. Er det noen apper du anbefaler for navigering? Ja, Google Maps er flott. Den viser også alternativer for offentlig transport. Perfekt. Jeg vil definitivt laste det ned. Hva med å gå? Turgåing er en fin måte å utforske. Mange områder er fotgjengervennlige. Jeg elsker å gå. Det hjelper meg å oppdage skjulte perler i byen. Nøyaktig. Du kan finne søte kaféer eller butikker langs veien. Jeg skal holde øynene åpne. Har du et favorittsted å besøke? Jeg elsker den botaniske hagen. Det er vakkert og beroligende. Det høres deilig ut. Jeg legger den til i listen min over steder å utforske. Stor. La oss planlegge en dag å besøke sammen. Leksjon 5. Språkeventyr. Hei, Anna. Jeg har tenkt på å forbedre språkkunnskapene mine. Hei, John. Det er flott. Hvilket språk fokuserer du på? Jeg ønsker å bli flytende i spansk. Det er en så verdifull ferdighet å ha. Absolutt. Spansk åpner for mange muligheter. Har du begynt å lære? Ja, jeg har tatt noen nettkurs og øvd daglig. Det er en god tilnærming. Konsistens er nøkkelen når du skal lære et nytt språk. Nøyaktig.
Jeg prøver også å se spanske filmer for å forbedre lytteferdighetene mine. Det er en morsom måte å lære på. Har du en favorittfilm? Jeg likte I Coco. Musikken og det visuelle er fantastisk. Jeg elsker den filmen. Det er også en fin måte å få kontakt med kulturen på. Sikkert. Jeg øver også på å snakke med venner som er flytende. Det er en fantastisk idé. Å snakke med andre bidrar til å bygge opp selvtillit. Ja. Og jeg synes det er nyttig å lære nytt ordforråd i sammenheng. Absolutt. Å bruke ord i setninger gjør dem lettere å huske. Jeg er enig. Har du noen andre tips for å bli flytende? Prøv å fordype deg så mye som mulig, lytt til musikk, les bøker. Flott forslag. Jeg legger det til i læringsplanen min. Leksjon 6, yoga for livet. God morgen, Anna. Jeg har ønsket å inkludere yoga i rutinen min. Hei, John. Det høres ut som en fantastisk idé. Har du trent før? Litt, men jeg er ikke særlig erfaren. Hvor bør jeg begynne? Du kan starte med å gjøre enkle yogastillinger. De er enkle og effektive. Stor. Hvilke positurer anbefaler du for nybegynnere? The Downward Dog and Child's pose er perfekt til å begynne med. Jeg har hørt om de. Hvilke fordeler kan jeg forvente av yoga? Yoga forbedrer fleksibiliteten, reduserer stress og øker fokus. De høres fantastisk ut. Hvor ofte bør jeg trene? Selv et par ganger i uken kan gjøre en stor forskjell. Det er overkommelig. Bør jeg følge en video eller gå på kurs? Begge alternativene er gode. Klassene gir veiledning, mens videoer gir deg fleksibilitet. Jeg tror jeg skal prøve noen nettvideoer først for å se hva jeg liker. Det er et smart valg. Finn en stil som appellerer til deg. Jeg gleder meg til å komme i gang. Yoga virker som en fin måte å slappe av på. Leksjon 7, finne veibeskrivelser. Hei Anna, unnskyld meg, kan du hjelpe meg med å finne nærmeste togstasjon? Hei John. Sikker. Det er bare noen kvartaler unna. Har du et kart? Jeg gjør det, men jeg er ikke sikker på hvordan jeg skal lese den ordentlig. Ikke noe problem. Bare følg hovedveien, så ser du skiltene. Det høres enkelt ut. Hvor lang tid vil det ta å gå dit? Det bør ta ca. 10 minutter hvis du går i jevnt tempo. Stor. Er det noen landemerker jeg bør se etter? Ja. Du passerer en stor park og en kaffebar på veien. Perfekt. Det vil hjelpe meg å holde meg orientert. Hva om jeg savner stasjonen? Bare spør noen underveis, folk er vanligvis glade for å hjelpe. Gode råd. Jeg skal ha det i bakhodet. Er togstasjonen opptatt? Det kan det være, spesielt i rushtiden. Bare vær forberedt på folkemengder.
Takk for heads up. Jeg skal sørge for å følge med på tiden. Du er velkommen. Fortell meg hvordan reisen din går. Jeg vil. Jeg setter pris på din hjelp med dette. Leksjon 8, strandplaner. God morgen, Anna. Jeg tenkte på å gå på stranden denne helgen. Hei, John. Det høres ut som en god idé. Hvilken strand tenker du på? Jeg vurderer Sandy Beach. Jeg har hørt utrolige ting om det. Sandstranden er vakker. Sanden er myk, og vannet er klart. Nøyaktig. Jeg har sett bilder, og det ser så innbydende ut. Planlegger du å gjøre noe spesielt mens du er der? Jeg vil gjerne svømme og kanskje prøve litt sandvolleyball. Det høres gøy ut. Jeg liker også å spille volleyball. Vi bør invitere flere venner til å bli med oss. Jo flere, jo bedre. Ja. En stranddag er alltid bedre med venner. Vet du om det er noen gode matmuligheter i nærheten? Det er noen få matboder som selger deilige snacks og drikke. Perfekt. Jeg kan allerede tenke meg å nyte noen kalde drinker ved stranden. Jeg også. La oss ferdigstille planene våre og gjøre det til en flott dag. Absolutt. Jeg gleder meg til å nyte solen. Leksjon 9, babyspurv. Hei, Anna. Jeg var hjemme hos kusinen min i går, og det var morsomt. Hei, John. Hva skjedde som var så morsomt? Etter at babyen hadde spist ferdig, klappet tanten min babyen på ryggen til babyen rapet. Det er så søtt. Babyer kan være så underholdende med sine små særheter. Jeg vet. Og så smilte babyen som om han følte seg stolt over rappen. Det er bedårende. Det er morsomt hvordan de kan gjøre en så stor sak ut av det. Nøyaktig. Alle lo, og det skapte en så glad stemning. Latter er den beste medisinen. Hvordan reagerte babyen etter det? Babyen så seg rundt, storøyd, som om han ventet applaus. Det er morsomt. Babyer har så uttrykksfulle ansikter. Det gjør de virkelig. Det er utrolig hvordan de kan kommunisere uten ord. Sikkert. Har noen andre delt morsomme historier om babyer? Ja. Onkelen min fortalte en historie om sin første erfaring med å skifte bleie. Å nei. De historiene er alltid interessante. Hva skjedde? La oss bare si at det var en rotete situasjon, men han taklet det bra. Det er det som gjør foreldreskap så minneverdig, ikke sant? Absolutt. Alt er en del av eventyret. Leksjon 10, natur og helse. God morgen, Anna. Jeg har tenkt på hvor viktig det er å tilbringe tid utendørs. Hei, John. Jeg er enig. Det er en fin måte å få kontakt med naturen på samtidig som vi tar vare på helsen vår. Nøyaktig. Frisk luft kan gjøre underverker for humøret og energinivået vårt. Ja.
Jeg føler meg alltid revitalisert etter en tur i parken. Jeg også. Naturen har en beroligende effekt som er vanskelig å slå. Har du prøvd noen utendørsaktiviteter, som fotturer eller sykling? Jeg elsker fotturer. Det er en fantastisk måte å utforske og holde seg aktiv. Det høres gøy ut. Jeg liker å sykle langs elvestien. Sykling er flott for kondisjon. I tillegg kan du dekke mer bakken. Ekte. Og jeg elsker å oppdage nye steder underveis. Har du et favorittsted du sykler til? Ja, det er et vakkert sted ved innsjøen hvor jeg ofte stopper for en pause. Det høres fredelig ut. Jeg burde bli med neste gang. Definitivt. Det er alltid bedre å nyte naturen med en venn. Jeg gleder meg til å planlegge en dag ute i frisk luft. Leksjon 11. Unge advokater. Hei Anna, jeg leste om hvordan unge advokater kan påvirke sine klienter. Hei John. Det høres interessant ut. Hva fant du ut? Det ser ut til at unge advokater ofte velger saker de tror vil være mindre alvorlige for klientene deres. Det gir mening. De vil kanskje bygge erfaring gradvis. Nøyaktig. Det lar dem få selvtillit og lære seg tøyene. Tror du denne tilnærmingen er effektiv i det lange løp? Ja, jeg tror det hjelper dem å utvikle ferdighetene sine uten overveldende press. Og det kan også føre til bedre resultater for kundene deres. Høyre. Klienter setter ofte pris på når advokatene deres er relaterte og forståelsesfulle. Jeg er enig. Unge advokater kan få bedre kontakt med yngre klienter. Tror du de møter utfordringer som mer erfarne advokater ikke har? Definitivt. De kan mangle samme nivå av kunnskap og forbindelser. Det er sant. Men deres nye perspektiver kan være en stor fordel. Ja. Det handler om å finne den rette balansen mellom erfaring og innovasjon. Nøyaktig. Jeg er nysgjerrig på å se hvordan denne trenden vil utvikle seg på det juridiske feltet. Leksjon 12. Undervannsunderverk. God morgen, Anna. Jeg besøkte et akvarium nylig, og det var fantastisk. Hei John. Det høres gøy ut. Hva så du der? Det var enorme tanker fylt med fargerike fisker som svømte rundt. Wow. Jeg elsker å se på fisk. Så du noen interessante arter? Ja. Det var klovnefisk, angelfish, og til og med noen maneter. Maneter er så vakre. De ser ut som flytende kunst. Det gjør de virkelig. Måten de beveger seg på er fascinerende. Fikk du lært noe nytt mens du var der? Ja. Jeg lærte om viktigheten av marin bevaring. Det er et så viktig tema. Hva kan vi gjøre for å hjelpe? Enkle ting som å redusere plastbruken og støtte opprydningsarbeid kan utgjøre en forskjell. Absolutt. Hver eneste lille handling teller for å beskytte havene våre.
Jeg vil gjerne gå tilbake til akvariet med deg en gang. Leksjon 13, Reading Retreat. Hei, Anna. Jeg hadde litt ledig tid på kaféen i går, så jeg fant et komfortabelt sete og leste en bok for å drepe tiden. Hei, John. Det høres avslappende ut. Hvilken bok leste du? Jeg plukket opp en mysterieroman. Det var ganske gripende. Jeg elsker mysterier. De holder deg på kanten av setet. Hva handlet handlingen om? Det dreier seg om en detektiv som løser en rekke merkelige forsvinninger. Det høres spennende ut. Gjettet du slutten? Ikke i det hele tatt. Vriene var uventede, noe som gjorde det enda bedre. Jeg nyter når en bok overrasker meg sånn. Hvor lenge leste du? Jeg endte opp med å lese i nesten 2 timer. Tiden fløy av gårde. Det er magien med en god bok. Leser du ofte på kafé? Ja, jeg synes atmosfæren er perfekt for lesing. Kaffen hjelper også. Jeg er enig. En varm drink og en god bok skaper en koselig stemning. Nøyaktig. Hva med deg? Har du et favorittsted å lese? Jeg liker å lese i parken. Den friske luften gjør det hyggelig. Det høres deilig ut. Jeg burde prøve å lese ute oftere. Leksjon 14, Klager for kalde årstider. God morgen, Anna. Jeg har lagt merke til at mange har blitt forkjølet i det siste. Hei, John. Ja, det virker som om alle har tett nese og skrapete halser. Jeg blir ikke så mye forkjølet, faktisk. Jeg kan gå i flere måneder uten å bli syk. Det er heldig. Hva tror du holder deg frisk? Jeg prøver å spise godt og trene regelmessig. Det ser ut til å hjelpe. Det er flott. Et sterkt immunsystem kan virkelig gjøre en forskjell. Definitivt. Jeg vasker hendene ofte, spesielt i influensasesongen. God idé. Å holde seg hygienisk er så viktig. Jeg burde vært mer konsekvent med det. Det kan være lett å glemme, men det er verdt det. Har du noen hjemmemedisiner? Ja. Jeg liker å drikke varm te med honning når jeg kjenner en forkjølelse på vei. Det høres beroligende ut. Jeg har hørt at ingefærte også er flott mot forkjølelse. Absolutt. Det er krydret, men veldig effektivt. Hva pleier du å gjøre? Jeg foretrekker å hvile og holde meg hydrert. Det pleier å gjøre susen for meg. Leksjon 15, Reiseinnsjekking. Hei, Anna. Har du sjekket inn på turen vår ennå? Hei, John. Nei, ikke ennå. Jeg ville forsikre meg om at alle detaljene var korrekte først. Det er smart. Dobbeltsjekking kan redde oss fra eventuelle overraskelser senere. Nøyaktig. Jeg vil ikke gå glipp av viktig informasjon. Hva med deg? Jeg sjekket inn i går kveld. Det var superenkelt på nett. Det er flott. Fikk du boardingkort? Ja, det gjorde jeg.
Jeg lagret dem på telefonen min, så jeg er klar. Perfekt. Det burde jeg også gjøre. Det er så praktisk. Sikkert. Dessuten reduserer det papiravfall. Er du spent på turen? Absolutt. Jeg kan ikke vente med å utforske nye steder og prøve lokalmat. Jeg også. Jeg har hørt gatematen der er fantastisk. Det har jeg gledet meg til. La oss lage en liste over ting du kan prøve. Flott idé. Vi kan planlegge mateventyrene våre sammen. Leksjon 16. Morgenrutiner. God morgen, Anna. Jeg stiller vanligvis vekkerklokken til 7:00. Hva er det første du gjør etter å ha våknet? Hei, John. Jeg strekker meg litt og drikker så et glass vann. Det er en god vane. Hydrering er viktig etter å ha sovet. Ja. Det hjelper å vekke meg. Hva med deg? Jeg pleier å sjekke telefonen min for meldinger og e-poster først. Det gir mening. Å holde seg tilkoblet er nøkkelen. Etter det liker jeg å lage en rask frokost. Hva pleier du å spise om morgenen? Jeg har ofte havregrøt eller en smoothie. Det er raskt og sunt. Gode valg. Jeg pleier å spise toast med avokado. Enam. Det høres deilig og næringsrikt ut. Det er det virkelig. Har du noen spesielle morgenritualer? Noen ganger mediterer jeg i noen minutter for å starte dagen rolig. Det er en fantastisk praksis. Jeg burde prøve å legge det til rutinen min. Det burde du definitivt. Det er en fin måte å fokusere sinnet på for dagen som kommer. Leksjon 17. Forbrukerinnsikt. Hei, Anna. Vi bør også vurdere forbrukernes krav i prosjektet vårt. Hei, John. Definitivt. Å forstå deres behov er avgjørende for suksess. Høyre. Hva tror du er de viktigste faktorene å vurdere? Jeg tror kvalitet og pris er nøkkelen. Forbrukerne vil ha valuta for pengene. Det er sant. Dessuten spiller bekvemmelighet en stor rolle i deres beslutninger. Nøyaktig. Hvis et produkt er enkelt å få tilgang til å bruke, er det mer tiltalende. Hva med trender? Å holde tritt med dem kan være en utfordring. Ja. Trender endres raskt, så det er viktig å holde seg informert. Har du noen strategier for å undersøke forbrukernes preferanser? Spørreundersøkelser og sosiale medier kan gi verdifull innsikt. Flott idé. Å engasjere seg direkte med kundene kan føre til bedre resultater. Sikkert. Det bidrar også til å bygge tillit og lojalitet. La oss brainstorme noen måter å samle denne informasjonen effektivt på. Leksjon 18. Tidsstyringskamper. God morgen, Anna. Jeg har stått overfor en utfordring i det siste med å administrere tiden min. Hei, John. Fortell meg om det. Hva har foregått?
Det føles som om det aldri er nok timer i døgnet til å få alt gjort. Jeg forstår det. Å balansere jobb og privatliv kan være vanskelig. Nøyaktig. Jeg opplever ofte at jeg prioriterer oppgaver, men henger fortsatt etter. Har du prøvd å lage en daglig tidsplan for å organisere oppgavene dine? Jeg har. Men noen ganger dukker opp uventede ting og avsporer planene mine. Det er frustrerende. Fleksibilitet er viktig, men det samme er å holde seg til målene dine. Ekte. Kanskje jeg burde sette av spesifikke tidsblokker til viktige oppgaver. Det høres ut som en solid plan. Det er med på å skape en rutine. Ja. Og jeg må lære meg å si nei til ting som ikke er essensielle. Absolutt. Å beskytte tiden din er avgjørende for produktiviteten. Jeg begynner å implementere disse endringene og se hvordan det går. Leksjon 19. Teknisk effektivitet. Hei, Anna. Har du lagt merke til hvor effektive smarttelefonene våre er i disse dager? Hei, John. Det er sant. Vi kan oppnå så mye med bare noen få trykk eller sveip. Nøyaktig. Det er utrolig hvordan vi kan handle, kommunisere og til og med administrere timeplanene våre på en enhet. Jeg vet. Og appene som er tilgjengelige gjør oppgaver så mye enklere. Hva er favorittappen din? Jeg elsker å bruke en produktivitetsapp for å holde styr på oppgavene mine. Det hjelper meg virkelig å holde meg organisert. Det er smart. Jeg bruker en treningsapp for å spore treningsøktene og fremgangen min. Det er flott. Å holde seg aktiv er så viktig. Har du sett noen forbedringer? Ja. Jeg føler meg mer energisk, og jeg har til og med begynt å sette meg treningsmål. Det er inspirerende. Å sette seg mål gjør en stor forskjell i motivasjon. Sikkert. I tillegg kan jeg komme i kontakt med venner på appen for ekstra oppmuntring. Det sosiale aspektet er nyttig. Det holder deg ansvarlig og gjør det morsommere. Nøyaktig. Teknologi kan virkelig forbedre hverdagen vår hvis vi bruker den klokt. Absolutt. Jeg er spent på å se hvordan det fortsetter å utvikle seg. Leksjon 20. Fremtidsplanlegging. Morgen, Anna. Jeg har tenkt mye på fremtiden min i det siste. Hei, John. Hva tenker du på? Jeg ønsker å søke på noen programmer neste år for å videreutdanne meg. Det høres spennende ut. Hvilke programmer er du interessert i? Jeg vurderer miljøvitenskap. Det er et så viktig felt. Absolutt. Med planetens problemer er det viktig å studere det. Høyre. Jeg håper å starte studiene mine snart etter søknad. Det er flott å ha et klart mål. Har du sett på noen spesifikke universiteter? Ja, jeg har funnet noen få som tilbyr flotte kurs. Jeg må besøke dem. Å besøke er en god idé. Du kan få en følelse av campus og samfunnet. Nøyaktig. Jeg vil være sikker på at den passer for meg.